Altså tidligere når vi har vært inne fra sidebord, så har vi gjerne vært nede, der det flest. Men her oppe ved TV-bordet så det også ganske mange bord rundt omkring. Vi ser jo da dette TV-bordet som vi følger helt I bakkant her. Vi ser at det plassert ganske mange spillere rundt omkring. Men jeg har egentlig tatt turen inn mot det bordet her, fordi at det virker som at noen har det hyggeligere når de spiller kort enn andre. Vi enige I det? Det god stemning? Her det absolutt god stemning. Det det. Det utelukkende fordi du har chips, eller det bare generelt hyggelige folk? Nei, det hjelper det på å ha chips. Vent litt, skal vi prøve her også? Hva sa du for noe? Jeg sier det god stemning uansett hva stekk du har. Se på dette her. Du har jo over startstekk. Ja, og spilt I to dager, ja. Og så vidt kom jeg over startstekk. Jeg tror I hvert fall at det en gjeng som koser seg. Og jeg tror at det noen som bedre rustet til kanskje å takle hvis det skulle gå tom for chips enn andre. Jeg tror dette her en lovende gjeng, men... Da har vi Tor Hansen. Ja, da har vi Tor Hansen neste tournament. Ja, den starter jo snart da, må du fortsette. Den har startet, jeg prøver. Men de kaster seg. Så for de som I tvil, så starter jo da altså Tor Hansen Invitational ganske så snart, som en av de turneringene med flest deltakere. Der det over 500 med, og I main event så var det jo da akkurat over 900, men god stemning I hvert fall ute på sidebordene. Se her får vi svar på tiltalet også, da blir det jo en all-in fra hjørnet. Avgjørelse da fra Button, som opprinnelig har spilt opp, og det forsøk med bestikkelser, med pils her også. Bestikkelsen allerede gjort, han har fått øl. Han har fått øl, så bestikkelsen gjort, han skal kaste. Det jobbes I hvert fall med alle muligheter her for å få det kastet. Det tyder kanskje ikke på styrke. Når vi ser all-in-en, så det et bud på cirka 122.000. Mens det investert 16.000 opprinnelig fra det Button-oppspillet, ser at han sitter da med 100.000 totalt I den stacken. Vurderer veldig frem og tilbake. Kanskje kan dette være med å prege litt den gode stemningen på bordet også. Det blir I hvert fall et syn hvor vi får opp et nye par fra Big Blind. Det knekt 9 som vises fra Button. Det kun tre knekter I utgangspunktet som kan... Seier ut, det I hvert fall en 8-er, det en 6-er, det ingen hjelp, bortsett fra at det backdoor med en hjerter også. Ikke mer backdoor, du greit? Og så kommer det en hjerter til på turn, det gir hjertedrag, det gir knekt, og det de to eneste, men I bånd kommer det en hjerter. Hvorfor den ølen? Og det to hjerter som kommer turn og river for å... Den jinxer du fint. Den jinxer du fint. Ja, det var min feil utelukkende. Det en backdoor. Sponser du innkjøp I Tor Hansen for den jinxen der? Så det var utelukkende det at det ble nevnt mulig backdoor? Ja, utelukkende jinxer for deg. Her ser vi I hvert fall at her det vanskelig å være live-kommentator, for nevner du hjerteren så det den som kommer.